Går det bra, eller? Ja, det er ok. Du klør jo veldig, som besatt. Ja, men det er greit. Ja. Er det ull, eller? Det er kamelhår. Kamelhår, ja. Fått genseren av kameraten, da? Eller? Hvordan kamerat da, mener jeg? Nei, siden det er herregenser, tenkte jeg. Ja, vel ikke. Hvordan vet du det, om det skulle være det? Ja, altså, det er jo en herregenser, men i hvert fall det blir jo ikke mennesker. Det er ikke noe å krangle om. Nei, hvorfor sier du det? Mange heter bare herregenser. Ja, i hvert fall det. Mange heter som herregenser. Jeg bare ville ikke du ha reagert hvis jeg hadde hatt meg jentegenser. Nei, det har du vel ikke jeg noe med. Ja, ok. Beklager, jeg må være gal. Hvorfor må alle mennesker stille personlige spørsmål? Ja, ja, jeg kan være ganske kliff. Let's go again.